Hei! I dag skal vi ta en liten gjennomgang av vår sykkel, Kettwiesel Handbike, eller håndsykkel. Den er i post nummer 8 og har rangering nummer 2 i den klassen. Kettwiesel Handbike finnes i to utgaver. Den finnes i en voksenutgave, sånn som den står her, men den kan også leveres i en barne-ungdomsstørrelse. Forskjellen på dem er at da setter vi på til barnemodellen litt kortere krampearmer, mindre fremhjul, vi går fra 20 til 16 tommer, og vi setter også på beskyttelse på hjulene bak, så de ikke kan få fingrene inn i ekene. Og vi korter selvfølgelig inn sykkelen, sånn at den blir en del kortere enn den fremstår her. Litt sånn generelt om sykkelen. Den har en maks brukervekt på 140 kg i full lengde. Den har en bredde på 90 cm. Den vil ha 86 cm i bredde hvis den er uten demping. Vi kan tilpasse den her fra størrelse på kroppslengde fra 1 meter og 15 og opp til ca. 2 meter. Så det er en veldig stor range. Det vil si at ramma er teleskopisk i begge retningene, også bommen er teleskopisk, og du har da justering på høyden på bommen. Det som er en av de store fordelene med handbiken vår, er at den er veldig lett å komme inn og ut av. Da legger vi frem frontbommen, sånn at det blir et veldig åpent område her, som gjør at det er lett å få flytte seg fra eventuelt en rullestol over. Lukker sykkel og bommen med den. Styring foregår med at du legger bommen over fra høyre til venstre. Veldig enkelt å betjene. Det tar litt tid å lære seg, men de fleste klarer det på veldig kort tid. Denne sykkelen er utstyrt med en Heinzmann-motor. Den er på 250 watt. Den har et batteri på 400 watt-timer, det vil si at du har god rekkevidde. Det finnes også et større batteri som er kommet nå, med ca. 500 watt-timer, som gjør at du får ca. 20% lengre rekkevidde. Nå er dette sykkelen utstyrt med et lukket girsystem, roll-off. Det ligger bak her, og det betyr jo at du kan skifte gir akkurat når det passer. Og det vil jo si at hvis du stopper på et veldig tungt gir, så kan du sette den i første giret, og så starte den i første giret, i motsetning til et åpent girsystem som gjør at du må nødt til å tråkke for å kunne gire. I tillegg så har du da en enhåndsbrems, så den bremser med et håndtak på begge bakhjulene, og det er litt sånn sikkerhetsmessig, sånn at du ikke skal få skrens på sykkelen hvis du bremser bare på en side. Denne sykkelen er også utstyrt med demping, det vil si at den har en uavhengig fjæring foran og på hver side, og her kan vi justere lufttrykket i demperen individuelt i forhold til vekta til bruker. Hvis du i tillegg har det lukket girsystemet på, så kan også sykkelen legges sammen. Det vil si at du vipper understellet under sykkelen, sånn at den kan transporteres i bil, i hvert fall i stasjonsvogn. Motoren styrer du fra panelet oppå her. Du har tre nivåer på motoren, lav, medium og høy. Du har også en starthjelp på den som kan få deg i gang hvis du står fast i en liten knekk. Da tror jeg vi bare sier god tur!